For enklere å få oversikten når du skal planlegge opptak i TV-guiden, kan du markere ut dine favorittkanaler. Trykk på Altibox-knappen på fjernkontrollen. Bla deg bortover med pilknappene til du kommer til innstillinger, og trykk OK. Velg favorittkanaler. Marker deretter dine favoritter med pilknapper og OK. Disse blir nå markert med en hvit hake. Trykk OK på nytt, og markeringen forsvinner. Trykk på TV-knappen for å avslutte og vende tilbake til det ordinære TV-bildet igjen.